Vad gör ett svensk pass I detta programmet? Hur god må man vara för att komma till himlen? Och varför möter vi skuespiller Svein Tindberg på en öde ö? Hei! Kan man være sikker på at det finnes en himmel? Og I så fall, hvem får lov å slippe inn? Kanskje kan panting av tomflasker hjelpe oss til å finne svaret på det? Men først, bli med til kirkegården. Cecilie Nyland, vi sitter ved grava til pappaen din. Hva var det som skjedde? Det som skjedde, det var at det kom en prest på jobben min og ville snakke med meg. Og så fortalte han at jeg har noe trist å si til deg. At faren din død, og han har tatt livet sitt. Og da husker jeg det første jeg gjorde var vel egentlig at jeg bare reiste meg og sparket I veggen og sa den drittsekken. Så tenkte jeg inn I meg at det var en sunn reaksjon I en sjokkfase. Og det som hadde skjedd var at han hadde skutt seg selv på utsiden av huset. Du hadde jo alltid vært pappas jente, du. Ja. Jeg har vært veldig, veldig pappa-jente. Han hadde det veldig gøy med oss. Vi var veldig, ja, drev og slåss. Og jeg tror jeg sov I hans armkrok mens jeg gikk på videregående, altså. Det var liksom sånn... Ute I båten, veldig, veldig godt forhold til pappa. Men tror du han I himmelen nå? Ja, jeg faktisk det. Men hvordan det å tenke på at han I himmelen I forhold til det vonde som du snakket om I sted? Når jeg sitter enten foran grava eller I båten, Båten liksom egentlig først og fremst det stedet, for den har jeg arvet etter pappa, som jeg forbinder med pappa, og tenker på han. Så tenker jeg noen ganger at hvis jeg ikke hadde visst at jeg skulle se han igjen, hvis han bare var vekk, så blir jeg litt sånn, oi, tenk sånn, tro noen, at det bare vekk, men jeg vet at jeg skal se han igjen. Men du sier at du vet. Hvorfor tror du så sterkt på det, at han I himmelen? Jeg tror. For at jeg må jo si at jeg kan ikke vite. Når det skjedde, som gjorde at han egentlig livet hans falt I grus, så fikk jeg I etterkant vite at han tok kontakt med en god venn av seg, som en sånn sjelesørger, men som kristen. Og da fikk jeg vite at de ba sammen. Han skrev brev til mamma og til meg og til lillesøsteren min. Og så skrev han jo at jeg skjønner nå at det ungene våre tror på, eller jeg har vel egentlig skjønt det hele tiden, at det det beste. Men jeg har ikke vilt vise det ut av det. Gud bevare dere. Jeg kan ikke si det for gitt at han kommet til himmelen. Så der og da var det egentlig utrolig tøft. For jeg ikke sånn at jeg tenker at alle kommer til himmelen bare for det at... jeg tenkte at han må jo på en måte ha på en måte tatt imot Jesus og den gaven som Gud gir. For det jo på en måte det hele greiene handler om. Ok, han ble en kristen en uke før han døde, men... jeg ganske sikker på at jeg skal se han igjen. Men hvor kommer egentlig hele denne forestillingen om himmelen fra? Året var sannsynligvis 95 etter Kristus, og den nesten 100 år gamle apostelen Johannes sitter I fangenskap på Patmos, en liten gresk øy på størrelse med en av de minste øyene I Lofoten. Her fikk han ifølge ham selv møte Jesus, som ga han åpenbaringer om fremtiden. Hei. Hei. Takk. Skuespiller Svein Tindberg, du var på Patmos I forbindelse med forberedelse til forestillingen Apostlenes gjerninger. Hvordan tror du Johannes hadde det der?
Nei, det er jo romantisk og deilig for oss å komme til Patmos som turister, men vi skal jo huske på at Johannes var fange. Altså han var kristen fange på Patmos. En meget gammel mann. Han må begynne, hvis man skal tenke historisk, så må han begynne å nærme seg 100 år. Vi nærmer oss historisk også det første århundreskiftet. Jeg ser han for meg som en gammel mann, helt alene igjen, fordi alle han kjenner, hele denne ungdomsgjengen som gikk rundt langs Genesaretsjøen og håpet at verden skulle bli vakker i løpet av 14 dager, tok jo på en måte feil. Han er alene igjen, alle de andre er myrdet for sin tro, og jeg ser han for meg i storm, stående foran hulen sin, stirrer lengselsfullt over havet mot Tyrkia, mot Efesos, sitt elskede Efesos, hvor han hadde sitt virke. I den situasjonen, tror du at Johannes fantaserte, eller tror du han fikk vite noe om fremtiden? Det er jo, altså, sånn er det jo med bibeltekster. Hvor konkret skal man ta det? Hvor bokstavelig skal man ta det? Jeg velger jo å tro at Johannes har fått åpenbaringer og fått syner, at det ikke er liksom uttrykk for en slags drømmer eller poetiske raptuser som Johannes har hatt på Patmos. Jeg velger jo å tro at han har hatt åpenbaringer i denne hulen. Hva tror du selv om himmelen og et liv etter døden? Vet du, jeg har over alle Bibelens bøker har jeg grublet mye. Men hva som skjer etter at jeg er død, det velger jeg å tenke at det får vi se. Du har jo fremført denne teksten om himmelen som Johannes skrev ned mange ganger. Kunne du tenke deg å fremføre den for oss nå? Absolutt. Og jeg så en ny himmel og en ny jord. For den første himmel og den første jord var borte, og havet fantes ikke mer. Og jeg så den hellige by, den nye Jerusalem, stige ned fra himmelen, fra Gud, gjort i stand og pyntet som en brud for sin brudgom. Fra tronen hørte jeg en høy røst som sa, «Se, Guds bolig er hos menneskene. Han skal bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud selv skal være hos dem. Han skal tørke bort hver tåre fra deres øyne. Og døden skal ikke være mer, heller ikke sorg, eller skrik, eller smerte, for det som før var, er borte. Han som sitter på tronen sa da til meg, «Se, jeg gjør alle ting nye. Jeg er alfa og omega, begynnelsen og enden.» Denne teksten har inspirert mange til å tro at det finnes en tilværelse etter døden. Men hvis det er en himmel, hvordan kan folk da være sikre på at de kommer dit når de dør? Jeg håper at når jeg dør en gang, at jeg kommer til himmelen. Jeg tror omtrent det kan bli akkurat som når du sovner. At det bare, livet slutter og så er det bare ingenting. Akkurat som en dyp, dyp søvn. Sjelen min kommer et annet sted enn her på jorda, men jeg er ikke helt sikker på hvor. Men jeg tror den kommer til å reise av gårde, og jeg tror ikke den dør helt, på en måte. Jeg blir altså gæren hvis jeg prøver å tenke for mye på det, fordi at det kan skje hva som helst, egentlig. Så universet er større enn noen av oss kan begripe, ikke sant? Man vet aldri hva som er der ute, ikke sant? Ja, da tenker jeg på at det er en himmel og en helvete. Og er vi til himmelen? Vi ikke går i fortapelsen. Kan man være sikker? Dette er en pantelapp som er verd 5 kroner. Den er en sikkerhet, et slags forskudd på noe jeg kommer til å få. Omtrent det samme bildet brukte Paulus da han skrev til de første kristne. Gud ga oss ånden som pant. Han mente altså at man kunne få et forskudd, og at det forskuddet ble en sikkerhet for at det finnes en himmel. Takk skal du ha. Tenk om noen kom og sa at du hadde vunnet i et gratis lotteri. Jeg går med kors fordi jeg er kristen, jeg tror på Gud. Ja,
då signaliserar man ju troa sig på något sätt och jag syns det är väldigt fint att ha någon klinga sig till. Jag klingar mig till korset och ofta så går jag håller det i handen när jag är lite osäker. Ja, det är gott att ha. Det är det. Det är bra för mig att visa fram att jag är kristen. Det är därför jag går med kors. Mm. Korset er jo egentlig en henrettelsesmetode som var så grusom at selv romerne slutta å bruke den. Da blir det litt rart å pynte seg med det. Tenk om noen skulle gått med en galge eller en elektrisk stol som smykke. Men det korset som finnes i det norske flagget og som folk går med rundt halsen, det er helt spesielt. Det symboliserer det kors som Jesus døde på og som Bibelen mener er det store plusset som opphever det minuset som vi snakket om i stad. Men hvorfor døde Jesus på et kors? Tja, fordi romerne hang han på korset, vil noen si, mens andre mener at nettopp Jesu død på korset har en helt spesiell betydning. Jeg vet ikke om du har hørt om Peter, disiplen som banna på at han ikke kjente Jesus. Kjører du Jesus? Hæ? Det skjer med Jesus. Han er fjesla. Er det ikke bare små Jesus-dritter liksom? Jesus-klær, Jesus-kapse. Må ikke tro du er så jævlig spesiell bare fordi du snakker om Jesus. Lille Jesus. Jeg er Jesus-tapet. Skal ikke gå ved litt? Jeg kjenner han ikke Jesus. Å, det er rolig liksom. Litt senere møtte Peter blikket til Jesus, og det står at han gråt og angret bittert. Men noen år etter det, så skrev Peter blant annet dette. Han tok hele byrden av våre synder på sin egen kropp da han døde på korset. Slik kan vi bli ferdig med synden og leve et godt liv fra nå av. Hvis Peter hadde rett, så betyr jo det at Jesus har løst hele syndeproblemet. Og da står det ifølge Bibelen bare ett mål igjen som vi kan bomme på, nemlig Jesus selv. Kom igjen, gutta! Ja! Skyt! Ball! Ja! Kjempebra! Men hvorfor mener Bibelen at vi trenger Jesus? Jo, for... Oi, hjelp! Hva er det verden som skjer? Kom, hjelp! Hva er det? Kom, hjelp! Kan noen hjelpe meg løs for denne galningen? Hallo? Takk skal du ha! Hva i all verden var det der? Ok, hvor var vi? Jo, Bibelen hevder altså at Jesus døde for å hjelpe oss med det vi ikke greier selv. Men det er mer å si om saken. Bli med til rettssalen. Tenk deg at to gamle venner møtes i rettssalen. Den ene er dommer, den andre er forbryter. Ronny Olsen, du dømmes til en bot på kroner 10.000 for å ha kjørt på rødt lys gjennom et lyskryss i 150 km i timen. Ronny? Hei! Jeg kjente deg ikke igjen. Nei, det er jo stusset det. Det er utrolig lenge siden. Ja. Du vet hva, jeg er forferdelig lei meg for at jeg var nødt til å dømme deg selv om vi er gamle venner. Ja, nei, men det er jo bare sånn det er. Ja. Men det er jo ingen som kan stoppe meg og hjelpe deg for det. Hå? Så jeg har veldig lyst til å betale den boten for deg. Nei. Jo, jeg har det. Men da, det kan du ikke mene. Jo, jeg mener det. Sånn. Vær så god, Ronny. Er det sant? Det er helt sant. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Det er dette de kristne mener med at Gud både er rettferdig og kjærlig. Han ga dommen, men etterpå tok han straffen selv. Men kanskje du tenker at all synd kan da ikke være så farlig? Livet går jo videre, og man lærer vel av sine feil. Men det som er galt for noen, er jo rett for andre. Ikke sant? Men noe er vel negativt for alle?
Et skrubbsår kan de fleste leve med, men en alvorlig ulykke eller en dødelig sykdom det vanskelig å se noe positivt i. De kan til syvende og sist skille oss fra de vi glad i, og vi blir sinte på sykdommen. På samme måte mener Bibelen at den negative kraften som en åndelig dødelig sykdom som fører med seg vold, grådighet, maktmisbruk og andre ting som skiller mennesker fra hverandre og fra Gud. Så derfor kan du tenke på korset som en bro som opphever skillet mellom Gud og menneske. En annen måte å forstå hvorfor korset har blitt et så sterkt symbol på, å se seg selv i et speil. Speilet forteller jo sannheten. Åh, kjære til jeg har blitt skitten. Men speilet kan ikke hjelpe meg. Kan ikke akkurat vaske meg med et speil. Det går ikke. Men med såpe går det bra. Alt sammen kommer til å forsvinne. Det her tilgivelse kommer inn. Korset et symbol på tilgivelse, som som en såpe som vasker bort alt det negative og skittne i livet vårt. Men trenger alle tilgivelse? HP, som du møtte i stad, han var torpedo og så frykta at selv politiet ikke turte å pågripe han. Mens Rita, hun har vært kristen hele livet, trebarnsmor fra Sørlandet og alltid vært snill og grei. HP, hvorfor trengte du tilgivelse? Jeg visste jo at jeg hadde syndet så mye og gjort så mye galt. Og jeg trodde at det var umulig å få tilgivelse av alt jeg hadde gjort. Men det faktisk mulig. Gud tilgir all synd. Og jeg trengte virkelig tilgivelse. Rita, føler du at du trengte tilgivelse? Jeg tror alle mennesker opplever at ikke de strekker til, og at de gjør sine feil. Og det, personlig så har jeg opplevd å virkelig måtte be Gud om tilgivelse. For små ting og større ting. Og det bare så godt at jeg får komme til han og han kjenner hans tilgivelse mot meg. Det er veldig viktig for meg i min hverdag. Hva det så snill jente trenger tilgivelse for da? Altså, det jo ikke bare noen gjør de store bomotene som kan bli satt inn for, holdt jeg på å si. Men sånne små ting i hverdagen kan også lage sår og en slags fordømmelse, noe vondt i oss. Så har jeg jo ting selvfølgelig som jeg har gjort som jeg virkelig angrer på. Som jeg har trengt også å komme til Gud med. Og har jo opplevd at han har tilgitt meg og tatt vekk. Jeg trenger ikke lenger å være skamfull over ting jeg har gjort. Fordi at Gud har tilgitt meg fra det. Det har jeg jo virkelig trengt flere ganger i mitt liv. HP, hvordan opplevde du å bli tilgitt? Du vet at jeg hadde syndet så mye og trodde at det var umulig å få tilgivelse. Så derfor også snudde jeg ryggen til Gud hele tiden og tenkte at nå har jeg gått over en strek, nå kan jeg bare fortsette å synde. Og det det som viktig å få fram. Uansett hvor mye du har syndet, så det håp for deg. Og så har jeg også fått et spørsmål når jeg holder foredrag på skolen, så var det en som spurte meg. Veldig bra spørsmål. Frelsen og tilgivelse bare for narkomane og kriminelle? Nei, alle mennesker trenger tilgivelse. Alle mennesker trenger tilgivelse for hva de har gjort. Det er så godt å kunne vite at man kan bli tilgitt for det man har gjort. HP trengte tilgivelse, og Rita sier også at hun trengte tilgivelse. Trenger du tilgivelse?